Hei og velkommen til Your College. Nå skal vi ta dere med på en liten omvisning, så dere får se hva det er å se. Skolen er inndelt i 5 etasjer, så dette er i hvert fall hvor alt av kjemi, biologi og fysikk hovedsakelig vil foregå. Så her er da kjemilabben. Her gjør vi alt fra vanlig undervisning til forsøk, som du kan se. Og det er alltid veldig mye spennende som foregår her. Dette er da det vi kaller for International Hub, som er der hvor de fleste norskene oppholder seg. Vi har vært veldig skuffa over at det er veldig mange flagg her, da. Men det var ingen plasser hvor de representerte Norge, så vi fiksa det ganske fint sjøl. Så dette er kantina i ground floor. Det er her du egentlig får kjøpt varm mat. I de andre kantinene så er det pasta og baguetter, men det er her du får kjøpt hamburger, pizza, curly fries og egentlig det meste. Denne gangen, pluss den gangen som er i etasjen over, blir på en måte det som er sports sitt område. Ned her så har vi gymsal, vi har gym, og så er det garderober. Og her har vi da gymmen. Her, av og til så er det undervisning her, og så ellers så bruker vi det. Det kan brukes fritt fram. En sånn egen treningsperiode, og da har vi brukt dette gymmet her. Da har vi brukt gymmet her. Så den er ganske grei. Den har det du trenger. Akkurat det du trenger, da.